Kan du fortelle litt om Bu Folkebad? Ja, det var sikkert helselaget som gikk i brønn for å få tak i et ordnet bad her, for det var ikke noen som hadde bad hjemme den tida. Så det ble bygd et hus ned om Breivlek, et murhus, så det kanskje de fleste litt voksne folk huset på da. Og der var det badstue og dusja, og så var det et rom for karbad. Og det drev om at lenge etter krigen da, til folk begynte å få mer bad hjemme da. Og på andre etasje her, det var så forskjellig da, under krigen, det var både skole der og kontor. Ja. For erstatningskort. Rasjoneringskort. Rasjoneringskort. Og det ble vel kafé på badet der etter hvert? Ja da, det var det. Det var noen Bjørn Gunder Tunge jeg drev nå en stund, ja. Og det var noen andre, jeg husker ikke på noe, jeg kom med alle som drev der. Så, og der var det jukeboks og greier, så det var liv.